Nei, han sa klar, nå går han på dekk. Og så ber han alle gå unna. Så du det? Han, jeg filmer, han signaliserte at alle skal flytte seg. Dette her var flaks i uflaks. Skal dere sende til avisen? Vi har, det er veldig fint at de kommer og hjelper til. Det er fort å hjelpe seg for å gjøre det. Se nå. Vi har dem unna.